Ja, bare sånn kort om bakgrunnen min, da, for at jeg tror jeg står her. Jeg er spesialist i fysikalsk medisin og rehabilitering, og har litt erfaring både fra spesialisthelsetjenesten og kommunehelsetjenesten. Hvis jeg skal fortsette litt på han som holdt foredraget før her nå, da, så har jeg da valgt å bli her, selv om jeg kanskje føler for at jeg like gjerne skulle ha stukket av. Her er det heller ikke noen sånn talerstol å gjemme seg bak, og det er mange ledninger å snuble i, så vi får håpe det går bra. Oppdraget er i hvert fall å snakke om overgang fra spesialisert til kommunal rehabilitering. Et rehabiliteringsforløp, det har mange overganger. Og så finnes det etter hvert god kunnskap om at overganger mellom samme nivå eller forskjellige nivåer i helsetjenesten medfører risiko for uønskede hendelser for pasienten. Derfor er det viktig å gjøre de her overgangene best mulig for å sikre best mulig oppfølging av pasienten. Samarbeid er jo da et nøkkelord her. Det var det sagt tidligere i dag også, at manglende samarbeid fører til utrolig mye tull og tøys og økte kostnader. Og det er jo egentlig veldig godt sagt. Det bildet her er egentlig bare for å illustrere at det finnes utrolig mange lover og retningslinjer, forskrifter, rapporter som sier noe om rehabiliteringsområdet. Og veldig mange av dem sier noe om samhandling. Men så er jo spørsmålet hva det betyr for oss i praksis. Hva trenger vi for å kunne legge best mulig til rette for at pasienten skal nå rehabiliteringsmålet sitt? Ansvaret for rehabilitering, det er jo delt mellom spesialisthelsetjenesten og kommunehelsetjenesten. Hvem som skal gjøre hva og når og for hvem og hvor, det er ikke alltid lett å vite. Så vi må kjenne til oppgavefordelingen mellom spesialisert og kommunal rehabilitering for å kunne yte best mulig tjeneste på riktig nivå. Og vi må ha kunnskap om hverandres kompetanse for å skape kontinuitet i tjenestene. Den rapporten her fra Helsedirektoratet med det korte, enkle navnet avklaring av ansvars- og oppgavedeling mellom kommunene og spesialisthelsetjenesten på det rehabiliteringsområdet, den sier da noe om det her. Behovet for spesialkompetanse, kompleksiteten i behovene og behovet for intensitet gir noen føringer for hvor rehabilitering skal foregå. Uansett så vil selvfølgelig målet da være pasientens mål om best mulig funksjons- og mestringsevne, selvstendighet og deltakelse. Rehabilitering i spesialisthelsetjenesten det foregår på forskjellige steder det også. På større sykehus er det egne rehabiliteringsavdelinger. Men så er det, som det også var sagt før i dag, da, store regionale og lokale forskjeller mellom hva som gis av tilbud. Rehabilitering foregår også i geriatriske avdelinger og i slagenheter, og gjerne da parallelt med akuttbehandling og diagnostikk. Og det skjer sikkert også i andre avdelinger på sykehus, mer eller mindre strukturert, må det kanskje være lov å si. Rehabilitering i spesialisthelsetjenesten, det vet vi jo, foregår i døgnavdelinger, i dagenheter, i poliklinikker og med ambulante team. Andre arenaer for rehabilitering i spesialisthelsetjenesten er jo distriktsmedisinske sentre, private rehabiliteringsinstitusjoner og helsesportsentre.
Mange av de her pasientene som får rehabilitering i spesialisthelsetjenesten, de vil jo ha behov for videre rehabilitering i kommunen. Flytte det litt så vi ikke velter det. Sånn. Så var det sagt altså det her med at for å vite hvor pasienten skal få best mulig tjenester, så må vi også kjenne til hva vi kjenner til hverandre og vite hva vi gjør, og hvilke pasienter som skal hvor. De som skal få rehabilitering i spesialisthelsetjenestene, de som har en medisinsk tilstand som så kompleks eller ustabil, at den krever oppfølging i sykehus. Og det de som har behov for spesialisert kompetanse fra flere faggrupper som ikke finnes i kommunehelsetjenesten. Det kan jo da være typisk pasienter med større hjerneslag eller traumatisk hjerneskade med behov for utredning, kartlegging og rehabilitering av omfattende kognitive utfall, eller pasienter med ryggmargsskade for eksempel. Men det er jo veldig mange andre pasientgrupper som også vil ha behov for spesialisert rehabilitering i en tidlig fase av sykdommen. Det kan jo være de med amputasjoner, hjertesykdom, kreft, lungesykdom, multiorgansvikt, multitraume, neurologiske sykdommer og sansesvikt. Så er det noe med alder, har jeg satt her med et spørsmålstegn bak. Nå kommer jeg fra en institusjon hvor hovedtyngden av pasienten er eldre. Og da er man jo litt preget av bakgrunnen sin. Og da har jeg av og til lurt på alder som kriterium for rehabilitering i spesialisthelsetjenesten. Kanskje heller som eksklusjonskriterium. Det vi vet i hvert fall er jo at antallet eldre øker, og de eldre de lever lenger. Det vil jo si at det flere eldre som lever med sykdom eller funksjonssvikt. I dag så er forventet levealder for en 60-åring ca. 85 år. I 2015 88 år, og i 2100 over 90 år. En 80-åring i dag lever i enda 10 år. Og hvis du først er blitt 90 år, så kan du godt bli 95. Det vil jo si at det er mange eldre som har mange år av livet foran seg. Og det forventes at kommunehelsetjenesten skal ta ansvaret for rehabiliteringen av eldre med funksjonssvikt. Mange eldre med for eksempel hjerneslag vil jo også ha omfattende og komplekse fysiske og kognitive utfall. Spørsmålet da er om de får rehabilitering i dag på riktig nivå. På veldig mange områder i medisinen så er det jo sånn at kronologisk alder spiller mindre og mindre rolle. Det er den biologiske alderen som er avgjørende for hva slags behandling du får. Jeg er litt usikker på om vi er like flinke på det området innen spesialisert rehabilitering. Med samhandlingsreformen så er ansvaret for rehabilitering i større grad lagt til kommunene. Det vil jo si at de som ikke får rehabiliteringstilbud i spesialisthelsetjenesten skal få et tilbud i kommunen. Også i kommunen så skjer det i institusjon. Det kan være på dagsenteret, eller det kan være hjemme. Når det gjelder hjerneslag igjen som eksempel, så er det jo god dokumentasjon for målrettet trening i en viss mengde intensitet og varighet i motiverende og stimulerende omgivelser. Og dette tror jeg er overførbart i stor grad til andre diagnosegrupper. Og vil si at rehabiliteringstjenester i kommunen også ofte bør organiseres med tverrfaglige team med samme fokus som det drives rehabilitering i slagenheter, for eksempel. På hvilken arena rehabilitering skal foregå, enten i institusjon eller hjemme, det er kanskje like mye avhengig av pasientens og pårørendes egen preferanse eller ønske.
Det finns en norsk doktorgrad som har sett på hvor i kommunen rehabilitering har best effekt. Den viste at rehabilitering av eldre i en egen rehabiliteringsenhet i kommunen, altså ikke i en rehabiliteringsseng i en vanlig sykehjemsavdeling, ga bedre resultat. Bedre mestring av dagliglivet, kortere liggetid, mindre behov for hjemmetjenester, og pårørende tok en større del av ansvaret for omsorgen. Så den var mer effektiv og til og med billigere. Så var det denne med overgangen fra spesialisert rehabilitering til kommunen. For mange så vil jo det her et rehabiliteringsforløp innebære flere overganger. Og dette er jo ikke noe sånn særnorskt fenomen. Og mange har gjort forsøk på å lage systemer for gode overganger i helsetjenesten. Her er det da et lite utvalg av skjematiske fremstillinger hvordan overganger kan foregå. På forskjellig nivå har mange veier gjennom prosessen. Ikke så veldig rart kanskje at det kan oppleves litt kaotisk for noen og enhver når det ser sånn ut. Så brukes det forskjellige begreper i den sammenhengen her. Pasientforløp er jo inn. Helhetlige pasientforløp, sømløse forløp. Engelsk litteratur så brukes det begreper som transitional care og care pathway. Den overskriften her har jeg lånt av noen andre, men jeg synes den beskriver ganske godt det som kan skje, at man av og til blir litt lost. Mange pasienter flytter mange ganger. Jeg har sett noen studier på hoftebruddspasienter som flytter gjennomsnittlig 3-4 ganger i løpet av et forløp. På Øya helsehus, der jeg jobber, så har vi hatt pasienter som vi har sett har flyttet opp til 6 ganger på sykehuset før de kom til oss. Og tro det eller ei, så har vi også fått en mannlig pasient fra gynekologisk avdeling. som ventet der på rehabilitering. Så kan man jo selv tenke seg hva det gynekologiske perspektivet bidrar med i pasientforløpet hans da. Men i hvert fall, mange overganger gir mange muligheter for at viktig informasjon tapes eller blir feil, og for at ansvaret pulveriseres. Quicker and sicker, det er ofte lettere å finne gode begreper på engelsk. Dette er også lånt. Færre sykehussenger, kortere liggetid i sykehus og mer poliklinisk behandling gjør at større ansvar overføres til kommunene. Da stiller det større krav til rutiner for forberedelse og gjennomføring av overføring av pasienten. Overføring av pasienter innen eller samme nivå eller mellom forskjellige nivåer i helsetjenesten, det er ekstremsport, forbundet med høy risiko for uønskede hendelser. Og dette er godt dokumentert. Uønskede hendelser, det kan jo være mange forskjellige ting. Alt fra manglende oppfølging av planlagte tiltak, at planlagte tiltak ikke iverksettes, at medisinske forhold ikke blir fulgt opp. Hos eldre vil det ofte være forbundet med feil i overføring av medikamenter, risiko for fall, forvirring, reinnleggelser, økt sykelighet og dødelighet. Risikofaktor for uønskede hendelser det er først og fremst dårlig kommunikasjon og mangelfull dokumentasjon og dårlige pasientforløp. Jeg har et lite spørsmål da, hvis det går an. Ja. Er det noe håp om at det kan bli bedring i hvordan de eldre blir behandlet? Hvordan vi lå av 5 uker på sykehuset etter sånn brudd?
og hun ble flyttet 5 ganger, 2 av dem midt på natta. Og hun, ja, det jeg skal ikke utdype det, men det noe håp til at de kan bli bedre i varetekt? Håp skal man jo alltid, alltid ha. 1,5 år i helvete, vil jeg si. Ja. Det vel noe av det man prøver med å lage pasientforløp, at man prøver å unngå sånne ting. For det man vet jo at det er uheldig. For pasienten og for pårørende, og tidvis også for oss som jobber i helsevesenet, så oppleves tjenestene fragmenterte. Og det her jo spesielt for de som har kronisk sykdom, eller følgetilstander etter sykdom eller skade, og for eldre da, med sykdom og funksjonssvikt. Innenfor rehabiliteringsfeltet så har man jo samarbeidet om enkeltpasienter, alltid kanskje. Etter hvert og de senere årene så har det blitt mer fokus på samarbeid på systemnivå. For den enkelte pasienten så er det noe uansett det viktigste at tjenestene henger sammen slik at tilbudet oppleves som ett. Så var det her engelske uttrykket da, transitional care, som jeg egentlig ikke har funnet noe sånn godt norsk uttrykk for. Pasientforløp er vel kanskje det som beskriver det nærmest. Men det her defineres i hvert fall som en kjede av handlinger som skal sikre koordinering og kontinuitet når pasienten flytter innen samme nivå eller mellom nivåer. Mye av den forskningen som er gjort på det her, det handler om eldre og barn og ungdom i overgangen til å bli voksne pasienter. Men pasienter med rehabiliteringsbehov vil også ofte ha behov for sammensatte tjenester og vil møte de samme utfordringene. Og målet er selvfølgelig da, at dette skal sikre optimal behandling og oppfølging. Som sagt så finnes det forskjellige modeller for samarbeidet mellom spesialisthelsetjenesten og kommunen for hvordan overføringer kan skje. Dette er et eksempel fra Trondheim kommune da, som beskriver pasientforløpet fra innleggelse i sykehus til videre rehabilitering i helsehus, som det heter i Trondheim. Da. Kommunene er jo veldig forskjellige, sånn at dette vil jo bare være et eksempel på hvordan det kan gjøres. Da er det jo sånn at etter innleggelse så gjøres det en vurdering i løpet av allerede det første døgnet hva man antar vil være videre forløp. Det synes jeg høres utrolig vanskelig ut å skulle vurdere etter ett døgn hva veien videre er. Men i hvert fall så er det noe med det at da starter man denne prosessen med forhåpentligvis å tenke rehabilitering og forberede og planlegge veien videre. Rehabiliteringen starter parallelt med utredning og diagnostikk. Så når pasienten meldes utskrivningsklar, og utskrivningsklar er også noe som ofte kanskje kan diskuteres, når er pasienten utskrivningsklar? Før så heter det ferdigbehandlet. Det gjør det ikke lenger. Men i hvert fall når man har gjort en vurdering av at pasienten kan dra for sykehuset, så gjøres det i kommunen en vurdering av videre behov i kommunehelsetjenesten. Og det er da basert på opplysninger fra sykehuset. Eventuelt gjøres det et vurderingsbesøk fra sykehuset, fra det som heter helse- og velferdskontoret i Trondheim kommune. Og når vi da får meldt en pasient som har behov for rehabilitering, så starter vi innhenting av informasjon om pasienten og forbereder mottaket av pasienten.
Så finns det da etter hvert mye forskning på hva som skal til for å få gode overganger. Planlegging av overføring og såkalt støttet utskrivning har vist i kombinasjon har vist seg å være mer effektiv enn hvis man gjør en av disse tiltakene hver for seg. Planlegging og overføring skjer jo da i sykehuset, mens støttet utskrivning er det som foregår i selve overføringsprosessen og etter utskrivning fra sykehuset. Det kan for eksempel være ambulante team som følger opp pasienten. Det å ha en koordinator som organiserer informasjonsutveksling og mer praktiske ting rundt overflytting av pasienten bidrar til bedre overganger og mer tilfredse pasienter og pårørende. Det med involvering og opplæring av pasient og pårørende med informasjon til og opplæring av pasienten og pårørende om den aktuelle tilstanden og om forventet forløp, forberedelse på overflytting og sånne ting er vist kanskje å være det som, noe av det som er viktigst for å få til en vellykket overføring. Det med tverrfaglighet, det vet vi er nyttig. Det med opplæring av helsepersonell i denne pasientforløpsbiten er også viktig. Ofte mangelfull kunnskap, kanskje spesielt hos leger, om hvordan sånne overflyttinger foregår, sånn at det er en del av det som skal til for å få til en god overføring. Rutine for medikamentinformasjon er det gjort mye forskning på, spesielt hos eldre. Og også det med standardisert informasjon ved overføring av pasienten. Det kan være altså både den informasjonen som følger med pasienten, og det kan være forberedelser for mottak av pasienten, sjekkliste ved utskrivning og innskrivning og forskjellige sånne ting. Og det å ha gode pasientforløp. Så du har ikke med noen økonomi? Nei. Det er det som ligger, som styrer veldig mye av det her. Ja. At det økonomiske ansvaret kommer over på kommunehelsetjenesten når pasienten husker det. Mm-hmm. Så det er jo ofte ikke verdigrunnlaget som styrer det, men det er økonomien. Og det er jo ikke noe særlig positivt for målsettingen. Nei, jeg har bevisst valgt å ikke si noe om det økonomiske aspektet i det her. Ja, det er jo det som er viktig, som at det er det viktigste. Ja. Samtidig så tenker jeg at for oss som jobber i det her, og som sitter der med pasienten, da er det pasienten i fokus, og så er det økonomien på en måte litt på... Det er ærlig ut, det trenger om det kunne ha vært sånn. Det blir litt utopisk når det er hvordan tingene fungerer, og hvordan det går ut av pasienten. Kanskje. Du gjør sikkert sitt beste, så jeg skal dempe meg. Jeg skal bruke, man er jo seg selv nærmest, så da bruker jeg Øya helsehus hvor jeg jobber for å illustrere noen av de utfordringene som ligger i overføring fra spesialisert til kommunal rehabilitering. Og alt er selvfølgelig Øya helsehus. Det er en stor korttidsavdeling i en stor kommune og er lokalisert på nabotomta til sykehuset. Sånn at vi har muligheter for samarbeid rundt den enkelte pasienten, som selvfølgelig eller som det er helt andre forutsetninger for andre steder. Men dette er nå i hvert fall et eksempel. Øya helsehus, det har 116 plasser med inntil 32 rehabiliteringsplasser, som det heter. Noen av rehabiliteringsplassene det brukes som bufferplasser når det er andre pasienter som har behov for plass. Det vil si når det er mange som venter på kommunalt tilbud på St. Olavs hospital. Vi har noen plasser som er dedikert til lindrende behandling av pasienter med kreftsykdom. Vi har noen
vi har nå for cirka et år siden startet opp med det som heter KAD, kommunale akutte døgnplasser. Og så er resten da korttidsplasser. Og så har vi til enhver tid noen pasienter som venter på sykehjemsplass. Og det vil jo si at vi som jobber her skal dekke alle disse pasientene. Aldersspennet, det er vidt fra unge voksne til, til 100 pluss. Gjennomsnittsalder de siste årene har vel vært sånn mellom 75 og 80 år. Jeg har tatt med bare noen tall for å illustrere utviklingen med samhandlingsreformen og raskere utskrivning og dårligere pasienter. I 2009 så hadde vi 640 innleggelser i året. I 2013 hadde vi 1031. Det var for at de lever lenger. Ja, kortere liggetid på sykehus og raskere utskrivning. Det er en oversikt over det mangfoldet av diagnoser som vi har i en kommunal rehabiliteringsavdeling. I tillegg så er det ofte litt psykiatri og litt rusproblematikk. Og det her tror jeg kanskje illustrerer noe av den største forskjellen på en spesialisert rehabiliteringsavdeling og en kommunal rehabiliteringsavdeling. Det vil si at det store mangfoldet av diagnoser det gjør at vi aldri vil kunne ha kompetanse på alle diagnosegrupper, og selvfølgelig aller minst på sjeldne tilstander. Alder er også en utfordring. Unge pasienter i en kommunal rehabiliteringsavdeling vil være få sammenlignet med antallet eldre som kanskje har en forvirringstilstand eller en demenstilstand. Kommunen vil heller aldri ha tilgang på fagressurser i samme omfang som i spesialisthelsetjenesten. Vi kan ikke tilby samme intensitet i tilbudet på fysioterapi, ergoterapi, logopedi. Men pasientene synes ganske ofte vi opplever at pasientene har en forventning om at når vi flytter fra spesialisert til kommunal rehabilitering, så skal vi få det samme, men bare på et litt annet sted. Og når det er utgangspunktet, så har vi et problem, fordi at det vil vi aldri kunne tilby. Sånn at det er viktig i forberedelsen av overføring at rehabilitering i kommunen, det er en ny fase i rehabiliteringen, hvor fokuset går mer på mestring av hverdagen. Et spørsmål? Ja, bare et spørsmål. Og du sa egentlig det siste ordet selv, mestring av hverdagen, i forhold til de plansjene du har vist også, og som vi har sett før i dag. Har du noen tanker om hvorfor sansetap så sjelden står på rehabiliteringslista? For dem det gjelder, er det jo et svært stor del av livet. Nei, det er jo ført opp som et av de områdene hvor det er mangelfulle tilbud. Jeg har ikke noen sånne tanker om hvorfor det er blitt sånn. Men du tenker altså at det er ikke kjent rehabiliteringstilbud som finnes, da er det det du tenker? Ja, det kan jo være en del av det. Ja, da er tiden snart ute, men tenker nå om hvilken informasjon ønsker vi. Vi vil når pasienten kommer fra spesialisert rehabilitering, så vil vi veldig gjerne vite noe om prognose, hva vi kan forvente, når kan vi forvente, eller over hvor lang tid kan vi forvente bedring, hvilke komplikasjoner kan vi forvente, hvilke begrensninger. Vi ønsker å vite hvilken informasjon som er gitt til pasient og pårørende. Pasient og pårørende er ofte veldig informasjonssøkende. Og så vet vi at det er helt sikkert, eller forhåpentligvis, gitt informasjon tidligere i forløpet, og så får vi de samme spørsmålene på nytt. Da er det viktig for oss å vite hvilken informasjon er gitt, sånn at det er samsvar mellom den informasjonen vi kan gi, og den informasjonen som allerede er gitt. Så ønsker vi oss noen, ikke føringer, men anbefalinger eller råd om hva som bør vektlegges i videre rehabilitering.
Og da sett I forhold til de mulighetene som finnes I kommunen. Det forutsetter jo at vi at spesialisthelsetjenesten vet kjenner til hva vi kan og hvilke muligheter vi har. Da bare sånn oppsummert. God kunnskap om hverandres kompetanse og ressurser, god informasjon og dokumentasjon og involvering av pasient og pårørende. Det altså forutsetningene for en sikker og koordinert overføring av pasienter. Og så finnes det suksesskriterier, men lokale tilpasninger er nødvendig. Takk.